Hei alle sammen, i dag så skal vi i Attack of the Killer Cast, vi skal ta oss og grille og kose oss litt med noe grillmat og noe øl, samtidig som vi skal evaluere sesongen som har gått, og så planlegge litt for neste sesong. Vi skal blant annet til Oppdal, så vi skal snakke litt om hva vi skal lage der på Ramaskrik 2021. Men det gutta ikke vet at jeg har en aldri så liten overraskelse til dem. For jeg har nemlig fått brygga et eget Attack of the Killer Cast øl. Det da en hazy New England IPA, Haze of the Dead. Så jeg har fått hjelp av en kompis da, som kan lage øl med å lage dette her da. Så det blir spennende å høre hva gutta synes om det, og om de setter pris på den overraskelsen her. Så bare heng med for å se hva de synes. Hvis dere lurer på den klakkinga i bakgrunnen her, så det da Sofus, altså hunden min som driver og går rundt. Han lurer sikkert litt på hva i all verden jeg gjør som går rundt og snakker med meg selv. Hei, hei, går det bra? Hæ? Er du på YouTube? Å, det deilig godt. Ja, å, så fint. A few moments later. Ja, nå vi i gang med seminaret vårt. Vi har akkurat snakket litt om hva vi skal gjøre i neste sesong, og hva vi skal gjøre i Oppdal og sånn. Men nå tenkte jeg at jeg skulle overraske gutta med ølen. Nå blir det veldig spennende å se reaksjonen deres. Ja, jeg har en liten overraskelse til dere gutta her. Se her. Nå har jeg buksa på. Ja, nå har buksa på. Tøft. Attack of the Killer Cast øl. Ja, egen offisiell øl. Oi, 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 oi. Så er det bare å teste ut. Så kult. Haze of the Dead. Så det er... Det er tøft. Ja, øl til dere. Det en viss dramenser som sikker litt, tror jeg. Ja, da har jeg fått... Oi, det var... Sett meg. Sett deg ned. Da har jeg fått hjelp av en kompis som driver med ølbrygging, som jeg har nevnt tidligere. Men til å lage en egen øl, så er det jo... Ja, har jeg laget Dennis samråd med han, men han har jo peiling, jeg har ikke det, men jeg har sagt litt om hvordan øltype jeg vil ha, hvordan smak, og så har jeg laget etiketten. Har du sett? 6,66. Ja, nice! Ja, det var veldig kult. Ja, så nå må vi ta en liten smakstest. Skal jeg hente et glass der, Jørgen? Nei, jeg pakker ut den utover, tror du, sånn som du pleier å gjøre. Ja. Ja, men jeg synes det litt charme å drikke nå, den fine boksen. Det var grei karbonering her i hvert fall. Ja, han... Neste gang så kan du kjøpe litt mindre skum. Ja. Men det, vet du at du er så glad i skum? Ja, det vet du. Ja. Den var... Ja. Jeg pleier å slikke det hvite, ikke den pleier å si. Hva synes du, Jørgen? Den var god og fyldig. Ja. Akkurat som deg. Ja, ikke sant. Og så ikke sånn der... Ikke sånn plagsom ettersmak og... Den hadde liksom nå kommet til torgs med den. Åh, det var... Oi! Mm. Kult! Den jo ganske mørk, den her. Ja, det en New England IPA, så den jo litt mørkere enn den. Ja, men, uten at det sånn fruktig. Det sånn old school IPA, men med haze. Det var dritkult. Ja. Det var tøft. Den her skikkelig var også... med den gode IPA-bitterheten. Og så fylde den da til haze i. Hva slags arrangering blir det på Untappd? Jeg må drikke litt med han først, men... Ja. Men den på Untappd, vet du. Er den på Untappd? Ja, ja, ja. Bare skanne QR-koden på den. Her er jo julaften. Hvor er nissen? Ja. Det er deg, det. Å, ja. Du ser det på skjegget her. Det er nissen. Nissen. Ja. Ta tissen frem. Ja. Det var vel en artig overraskelse, jævlig gutt her. Ja, visst. Ja. Må du ta deg en slurk selv, da? Jeg skal ta meg en slurk selv, og jeg har... sånn som dere får med dere noen hjem også. Tøft. Hvem er jeg får med hjem? Noen damer? Nei, dessverre. Bare oss på en ølboks. Og ikke bare har vi egen øl, men vi har også egne ølbrikker. Det var ikke så rett. Egne ølbrikker som du kan bestille på attackofthekillercast.com. De er jo, hører til et hvert møblert hjem. Absolutt. De er skikkelig solide også. Ja. Så er det ordentlig tykkelse på dem. Ordentlig, ordentlig kork. Ordentlig kork. Så det er skikkelig... Da passer du bare til oss som er familien Kork. Ja, vi er Korka. Jeg har jo smaket den før, da, men også smaker på Hazen. Haze of the Dead. Den var veldig sånn sommerfresh. Mm.
Den er fin den altså. Også sikkert diverse litt sterk mat og litt sånn. Mm. Ja, det var noe fint grillmat. Oi, skum i skjegget. Ja, skum eller deilig. Kum. Men apropå grillmat, skal vi ta oss og fyre opp grillen kanskje? Gjør gjerne det. Gjør det. Pølsene venter. Ja. Da fyrer vi opp grillen. Da er jeg klar for grilling her hos Killecast-gutta, og som dere ser så er jeg lisensiert profesjonell griller, så... Legg på den største pølsa. Ja. Du filmer litt lenger ned, så får du se ventepølsa. Ja, vent, ja, riktig, riktig, riktig. Her, ja. Det var ikke så lett å se da, for jeg har ikke sånn makro, jeg har ikke makrolinse. Nei, det var det. Men vi har jo koser oss med noe pølse og noe ost her, og Killecast-ølen selvfølgelig. Det er jo ikke en sommerfest uten den, nei, fra nå i hvert fall. Ja, så er dere klare for noe mat, eller etter hvert? Veldig klar for mat. Du får tone ned det der skillet her. Ja. Kan du legge på så det ser ut som jeg er litt brunere etterpå? Ja. Så ser jeg jevnt over i tann. Ja, du ser bra ut nå, synes jeg. Fint, da. Da koser vi oss med grillmat, øl i glass og godt selskap. Det blir ikke bedre enn det. Det blir ikke bedre enn det. Hvordan var kjøttet, Kurt? Var det bra grillet? Det var fantastisk. Helt perfekt. Ja, ja jeg har jo lisens til å grille. Ja, det var det. Ja. Det er compliments to the chef. Ja. Meget godt. Du ser på midjen min at jeg kan lage mat. Meget godt. Jeg trengte den å være utsultet. Ja. Det er bare skinn og bein. Spis opp. Ja, min sønn. Du ser jeg blir tynn i håret. Tynn i håret, for det du sa. Ja. Ja, det blir spennende å se da, utover om vi klarer å filme noe som helst, eller om vi bare kommer til å ligge nede utenfor hverandre her. Det kan hende det her er siste klippet dere får se. Vi legger oss i en skje. Stabilt samleie. Ja. 2 hours later. Ja, gutta, da har vi fått til oss litt mat. Ja, da er vi gode med det, eller? Ja, vi har fortsatt ikke gått glipp av et eneste måltid. Nei, det syns, for å si det sånn. Ja, og Jørgen, du har... Det vi lurer på nå er, har du noen mandelstang? Jeg har en stang, så jeg kan smøre inn med noen mandelsens. Hvem har fått mandelen? Ja, du får den i mandelen. Ja. Mandelen på grøtpinnen. Ja. Skål! Oi, skål, Jørgen! Skål! Ingen som skal komme og si at øl ikke gjør ting bedre i hvert fall. Hvorfor heter det skål når vi egentlig bruker glass? Og så når det er ute her, stemningen på topp. Stemningen på topp. Tyfus er med. Sofus er med. Det er Killecast sin maskott. Hei, hei. Nå er det den andre maskotten. Nå har du på musikk i bakgrunnen. Ja, ja, jeg vet det. Hva sånn så... Viktig, viktig. Ja. Skål med siste rest. Oi. Skål. A few moments later. Liten statusoppdatering. Ja. Også bare... En har gått og lagt seg, ja. To holder fortsatt koken. Ja. Og to har kommet til. To holder fortsatt kuken. Skål da, skål da, Kurt, for den enda en YouTube-video her i boks. Dette skål, er vi proffer på. Skål da, dere. Så har vi fått besøk av noen som skal starte en ny podcast, er Killecast-fruene. Ja. Det er det. Ja, det er alt jeg ønsker meg. Ja, Vi skal snakke om sånn jenteskrifter. Killecast-frue.blog.no. Jeg tenker vel at vi signer ut nå, kanskje? Altså, det er fint om dere liker videoen, og så kommenterer og abonnerer. Ha det bra! See you on the other side!